200 miles.
Vet du hva skjedde der? Han har gått utenfor. Her. Åja. Oh, han har flyttet seg så langt ned. Så han stått i... Så han bøyd seg opp, og så han bøyd seg over samtidig her. Og så ser du flapservoen her. Ser du den? Ja. Du tar nærbildet der, så ser du han har begynt å løsne i skinnet. Samme her, her har du fått en liten skade her. Jævla mye slark, eller mye bevegelse. Ja, det. Bitter han er det, men det spiller ikke sånn rolle når du flyr FTB. Skal du kjøre? Hæ?